Ja, da vi kommet til Plassedammen, så tenkte jeg ta en liten hvil her. Kanskje litt å drikke og spise også. Ja, da jeg på turens høyeste punkt. Sist jeg filmet her så var det faktisk snø I veikanten, men I dag det fin temperatur, sommertemperatur. Så nå skal jeg begynne å kjøre nedover mot Kronprinsens Utsikt.
Hei.
Thank you.